godt imot the one and only Knut Arild Hareide! Tusen, tusen takk. Ja, tusen, tusen takk. Det er litt av en velkomst den får i KrF når en blir pappa. Kjære landsmøte, kjære KrF-ere. Norge ikke et godt land å bo i. Norge et fantastisk land å bo i. Og jeg glad og takknemlig over å få lov til å leve og bo i dette landet. Og med Jens Stoltenberg som statsminister. Norge et av verdens rikeste land. Vi har gjentatte ganger blitt kåret til verdens beste land å bo i. Og de siste 8 årene med rødgrønt styre har ikke endret nevneverdig på dette. Vi klarer oss stort sett bra. Og det positiv utvikling på de fleste områder. Arbeidsledigheten lav. Kjøpekraften blant folk god. Og den blir stadig bedre. Og renten har ligget rekordlavt i en årrekke. Nettopp derfor hovedoppgaven for KrF, hovedoppgaven for kristendemokratiet, å trå til når livet sårbart. Ikke først og fremst å gi mer til de som hadde bra fra før, men å stille opp i de fasene i livet hvor livet på sitt mest sårbare. I begynnelsen av livet, mot slutten av livet, eller når sykdommen rammer. Det det som menneskeverd, det det som å verne om livet. Statsministeren besøker Rosenborg på Lerkendal i morgen, ifølge Adresseavisen. Personlig så synes jeg vi har en statsminister som god på mye og har gjort mye bra. KrFs fremste ankepunkt mot Jens at han har prioritert feil. Politikk å velge. Vi må velge å stille opp for de som trenger det mest. Det ikke RBK som trenger din oppmerksomhet nå, Jens. Det et sted du skulle valgt å reise til, så det Molde. Jeg glad Kjell Magne kommer litt senere i dag. Jeg tror smilet vore litt anstrengt nå. Men det Kjell Magne har bidratt til, det mange politiske seire for KrF. Saker der vi har endret Norge, og som vi kan være stolte over. Egil Aarvik som sosialminister, som fikk på plass folketrygden. Nei, det var ikke Arbeiderpartiet. Det var KrF. Eller Bondevik I-regjeringen, som satset på psykiatri. Trusopplæringsreformen til Valjer og Jon Lilletun. Kontantstøtte eller bistandssatsing som alltid har vært et kjennemerke med KrF. Kampen for miljøet, kampen mot forurensende gasskraftverk. Vi var den første regjeringen som gikk av på en miljøsak.
Ikke i Norge, men i hele verden. Eller når KrF på 80-tallet etablerte musikk- og kulturskolene. Friskolelova. Skattefradrag for gave til frivillige organisasjoner. Skattefradrag på idealisme og dugnad. Eller stat-kirkeforliket som Dagrun dro i land med den sittende regjeringen. Og for ikke glemme Dagfinn sin røykelov, som nå hele Norge takker Dagfinn og KrF for. Jeg kunne gjort liste mye lenger. Men det vi vet, det at våre største seire har vi fått i regjering. Og nå, kjære landsmøte, nå er det tid for nye seire for KrF. Samfunnet er ganske annerledes i dag enn den gang KrF ble stiftet i 1933. Det er på mange vis lite gjenkjennelig. De politiske utfordringene er andre. Men KrFs visjon er like fullt helt den samme. Politikk er til for menneskets del, ikke systemets del. Politikk er å tjene våre medmennesker. Lokalt, nasjonalt og globalt. Derfor har menneskeverdet. Alle mennesker er like mye verdt. Verdt KrFs ledestjerne fra dag 1. Og skal fortsatt være det. Derfor har forvalteransvaret. Ta vare på skaperverket. Vært en av KrFs sterkeste politiske drivkrefter fra dag 1. Og skal fortsatt være det. Derfor har nestekjærlighet en varm hånd og støtte til de som trenger det gjennom praktisk politikk. Vært en av KrFs grunnprinsipp fra dag 1 og skal fortsatt være det. Den amerikanske generalen Omar Bradley minner oss om noe viktig. Vi må lære å sette kursen etter stjernene, ikke etter lys fra skipene som passerer. Det er stjernene vi styrer etter. Menneskeverdet, forvalteransvaret, nestekjærligheten. Jens Stoltenberg brukte deler av sin landsmøtetale til å fortelle at den rød-grønne regjeringen ikke ville være så spennende. Ja, her synes jeg faktisk statsministeren er litt for beskjeden. Ja, jeg synes den rød-grønne regjeringen har vært veldig spennende på mange områder. Ja, det er ikke så ofte vi har hatt en regjering som ikke har nøyd seg med å ha ett standpunkt i en sak, men gjerne har hatt både 2, 3 og 4 standpunkt i samme saken. Det kan være seg Lofoten, asylbarna, Afghanistan, EØS, og denne veka så gjaldt det Jan Mayen. Det er også ganske spennende å ha en regjering som sier til kongen at han skal ikke dele ut medaljer. Det er også relativt spennende av regjeringen å si, legge ned et forbud mot bordbønn i skolene. Så mente de ikke dette da egentlig. Og så sa de, det var greit å be bordbønn, så lenge en ber bordbønn på en pluralistisk, nøytral og objektiv måte. Og litt spennende er det også, når regjeringen velger å nesten arrangere generalforsamling for Telenor på utestedet Lorry, natta etter NHO-konferansen. Og jeg tror for deg som er opptatt av habilitet og inhabilitet, så har ikke denne regjeringen vært kjedelig. Ja, kanskje ikke så rart at de til slutt valgte å bevilge betydelige penger til selvforsvarskurs. Nei, Jens,
Det har ikke vært kjedelig eller uspennende. Men så det heller ikke det som problemet for denne regjeringen. Det som problemet at familien har mistet valgfrihet og fleksibilitet. At vi som samfunn går mot et sorteringssamfunn. At ideelle institusjoner blir lagt ned titals hvert år under rødgrønt styre. At verdighetsgarantien for de eldre ikke blitt en garanti i praksis. At de snakker høyt om miljø, men går imot miljøfaglige råd i 8 av 10 saker. At de snakker høyt om å stramme inn skjenketida for å redusere vold og uro i byene, men de har latt hensynet til utelivsnæringen ha forkjørsrett. Det det som problemet med denne regjeringen. Siden vi har bekjennelsesparagraf, så vel også, og jeg var inne på alkohol, så skal jeg innrømme at når jeg var miljøvernminister, og dronninga tok meg med til Sydpolen, og så hadde hun dratt vin med seg fra Oslo og til Sydpolen, og servert den til meg, så fant jeg ut at det var enklest å drikke litt. Jeg fortalte dette til Lars Sponheim, kollega av Valgjer, og han sa, det vil nok gå greit hvis du kun drikker alkohol hver gang du på Sydpolen. Venstresiden, de snakker om våre barn, våre ungdommer, våre fellesskap. Det jeg glad for. Frihet, likhet og rettferdighet, sier de. Vi er sterkere sammen enn hver for oss, sa Arbeiderpartiet forrige helg. Fellesskapsprosjektet går aldri ut på dato, sa Arbeiderpartiet forrige helg. Det bra. Men hvorfor abdiserer venstresiden når det gjelder å stanse reiser mot sorteringssamfunnet? Her det ikke lenger noe fellesskapsprosjekt. Fellesskapets vern om de svakeste plutselig ikke lenger relevant. Venstresiden mener at det galt at foreldre skal velge hvilken skole barna sine skal gå på. Eller om eldre skal få lov til å velge hva sykehjem de skal bo på. Men når det gjelder spørsmålet om hvem som skal få leve, hvem samfunnet skal legge til rette for og ta vare på, hva holdninger vi formidler gjennom våre lover, da skal altså fellesskapet vike for det individuelle valget. Forstår det den som kan? Tidlig ultralyd for alle gravide absolutt ikke et fellesskapsprosjekt. KrF vil bruke helsekronene på å redde liv. Ikke sortere bort liv. Vi vil stoppe reisa mot sorteringssamfunnet. Norge. Norge må ha rom for alle. Ikke bare de tilsynelatende, privilegierte, perfekte og planlagte. Hvem av oss en burde? Hvem av oss en ressurs? I dag kan jeg være en ressurs, og du en burde. I morgen kan det være motsatt. Kampen mot tidlig ultralyd og sorteringssamfunnet. Det ikke bare en kamp for dansbarna. Det en kamp for oss alle. I dag opplever mange familier med funksjonshemmede barn at samfunnet i praksis gir dem en beskjed
om at barnet ikke ønsket. Fordi de sliter seg ut i det krysspresset de opplever mellom store omsorgsoppgaver, egen jobb, det å ta vare på funksjonsfriske søsken, og de opplever også et stort, men ukoordinert hjelpeapparat. KrF har en løsning. KrF vil ha en fast koordinator i kommunen til de som får et barn med nedsatt funksjonsevne. Når foreldre får beskjed om at de venter et funksjonshemmet barn, skal vi som samfunn slå ring om familien. Vi skal strekke oss lenger. Vi skal vise at vi er sterkere sammen enn hver for oss. Fellesskapsprosjektet skal ikke gå ut på dato for noen som helst. Behovet for fellesskap og nestekjærlighet stopper ikke ved landegrensene. Vi har også et ansvar å se utover vårt eget land. Indiske Mona på 31 år døde etter å ha fått tvillinger for et par. Ektemannen sitter lutfattig, arbeidsufør og alene tilbake i slummen med fire morløse barn. Hvem har ansvaret for å ta vare på denne familien? Surrogati er utnyttelse av kvinner. Det er en politikk som står langt fra ideen om solidaritet med de svakeste. Det er en politikk som bryter med vernet og menneskeverdet. Når bioteknologien åpner nye muligheter og stiller oss på valg, vil vi alltid sette barnas rettigheter først. Vi må lære å sette kursen etter stjernene, ikke etter lys fra skipene som passerer. KrF vil i regjering og sørge for at Norge blir en aktiv bekjemper av den kyniske surrogatiindustrien. Vi vil i regjering og sørge for at Norge sier ja til mangfold og nei til sortering. Om du er blitt til ved hjelp av surrogati eller eggdonasjon, samfunnet skal inkludere alle. Uavhengig av hvem de er, hvor de kommer fra og hva de kan bidra med. Barn skal aldri lide for foreldrene sine valg. Men vi trenger noen som vil la etikken styre over teknikken. Ikke la den teknologiske utviklingen kjøre sitt eget løp. Vi trenger fellesskap. Vi trenger noen som ser de svakeste. Og i Norge i 2013 er vi sterkere sammen enn hver for oss. Psykolog og samlivsekspert Frode Thuen uttalte i Dagsavisen nylig at han mente den rød-grønne regjeringen har rasert mye av den familiepolitikken som ble innført da KrF satt i regjeringskontoret. Regjeringen har nedprioritert familievernet. De har så godt som avviklet samlivskursene. Og jeg er helt enig med Thuen i at samlivsbrudd kunne vært unngått, familier kunne blitt bevart, hvis det var politisk vilje til å satse mer på samlivskurs og andre forebyggende tiltak. Vi trenger en regjering som vil bidra til å bygge sterke familier. Regjeringen snakker gjerne
om å sikre velferden. I valget mellom arbeidsliv og familie setter regjeringen arbeidslivet først. Ja, vi trenger høy yrkesdeltakelse for å finansiere velferden. Men hvis vi gjør det mindre attraktivt å få barn, svekker vi familiene sin livskvalitet og i neste rekke velferden. Noe av det mest lønnsomme vi kan gjøre, er familiene mulighet til å få barn. Vi reduserer muligheten for bærekraftige fødselstall i møte med en aldrende befolkning. Det er bra for velferden. Bare se hva som har skjedd i Sør-Europa. Det er mange paradoks med den sittende regjeringen sin familiepolitikk. Lill Mai Vestli, hun peker på ett, og jeg siterer henne gjerne. Hvis to kvinner er hjemme med hver sine tre barn, er de gammeldagse husmødre, har null lønn og null rettigheter. Hvis de bytter barn, derimot, og oppretter hver sin familiebarnehage, blir de straks selvstendig næringsdrivende og moderne, fremadstormende kvinner. KrF setter familien først, fordi det er bra for familien og bra for samfunnet. Når alle andre spør hva som er best for arbeidslivet eller oljefondet, så spør KrF hva er best for familiene. Vi vil gi familiene tillit, fleksibilitet og handlingsrom til å organisere sin egen hverdag. Familiene vet best. KrF vil gi makten tilbake til familien. Fordi vårt utgangspunkt er at familier og barn er forskjellige. En løsning passer ikke for alle. Derfor har vi foreslått å styrke bemanningen i barnehagene og ha to årlige barnehageopptak. Derfor vil vi øke kontantstøtten. Derfor vil vi innføre barnefradrag i skatten. Derfor vil vi doble engangsstøtten. Derfor vil vi styrke familievernet og fornye barnevernet. Ja, det er kostbart og dyrt, vil noen si. Men det er verdt det. Og det er enda dyrere å la være. Kjære partivenner. Den regjeringen som sitter nå har hatt et historisk økonomisk handlingsrom. Ja, statsbudsjettet i 2005, det var på 650 milliarder. 650 milliarder i 2005. Nå, 8 år senere, har det gått fra 650 milliarder til i 2013 til å være på over 1050 milliarder. Altså en øke på over 400 milliarder. Da må vi stille oss spørsmålet. Har de politiske resultatene stått i forhold til dette handlingsrommet? Dette historiske handlingsrommet og den historiske muligheten denne regjeringen har hatt. La oss se på noen områder. Jeg vil begynne med samferdsel. 7 av 10 vei- og baneprosjekt er forsinket til tross for større bevilgninger. Hadde vi valgt andre finansieringsmodeller, andre organiseringer, så kunne vi spart 30% av kostnadene. Det betyr at fagfolkene sier at vi har brukt 24 år på å bygge ny E18 gjennom Vestfold.
Men vi kunne gjort den samme jobben på 5 år, sier fagfolkene. Og hva sier regjeringen? Det ingen behov for endring. Innen samferdselssektoren det et tydelig behov for nytenkning. Det gjelder både planprosesser og organisering av utbygging. Ja, det tar altså over 10 år å planlegge en vei i gjennomsnitt i dette landet. For å si det sånn, da planleggingen ferdig, og så skal vi begynne å bygge veien. Jeg har ikke hørt noen som har vist forståelse for dette. Rett nok med ett unntak. Jeg var litt frustrert for dette hjemme. Og da sa pappa litt sånn, jeg tror du skal være litt forsiktig med å kritisere at ting tar litt for lang tid. Du som brukte 40 år på å gifte deg. La oss se på helse. KrF vil ha en sterkt og trygt offentlig helsetilbud. I Norge skal vi ha grunnleggende trygghet for at den offentlige helsetjenestene gir det tilbudet vi trenger når vi trenger det. Og vi i KrF ønsker ikke å bygge opp et parallelt kommersielt helsevesen ved siden av det offentlige helsetjenestene. Vi har derfor en annen tilnærming enn Høyre. Men etter 8 år med helseministre fra Arbeiderpartiet, ser vi at de er bedre på å finne nye helseministre enn på å finne nye løsninger. Helsekøene teller 280 000 personer. Det er 80 000 flere enn da regjeringen Stoltenberg II tiltrådte. Så er det jo det at norsk helsetjeneste er oftest, og det skal vi huske, veldig ofte meget god. Ja, min erfaring de siste vekene er et fantastisk godt helsetilbud. Og det skal vi vite, at de fleste som møter norsk helsetjeneste, de opplever den veldig god. Men, og dette tror jeg, de som er ansatte innenfor norsk helsetjeneste vil si seg enige i. Ventetidene kan og må reduseres. Organiseringen av sykehusene, både internt på sykehusene og imellom sykehusene, den må bli bedre. Og vi må se på IKT-løsningene for Helse-Norge. Vi kan ikke la Texia kjøre med røntgenbildet fra et sykehus til et annet. Vi må se på måten vi leder på. Vi må se på måten vi organiserer nytenkningen og innovasjon. Og når vi tenker nytenkning og innovasjon, så må det både komme det offentlige, de ideelle og de private helsetjenestene til gode. For det er ingen tvil. KrF vil ha ideelle institusjoner som et viktig tillegg til de offentlige helsetjenestene. I en større grad enn vi har i dag. For vi skal vite det, at nettopp de ideelle institusjonene, de er blant de som skårer aller, aller best i brukerundersøkelser. De er en kilde til kvalitet og nyskaping. Ja, kjære landsmøte, vi har de gode løsningene. KrF har funnet balansepunktet for det som bør være framtidens helsepolitikk. Vi sier, 1. Et offentlig styringsansvar og en sterk offentlig helsetjeneste. 2. Vi ønsker et supplement av gode private tilbud. Og 3. Vi ønsker et større innslag
av ideelle aktører og spesielle rammevilkår for å sikre de ideelle tilbudene. Med KrF I regjering skal Helse-Norge preges av mer politikk og mindre butikk. En nylig framlagt FAFO-rapport viser at det under skiftende styre de siste 20 årene har funnet sted en veldig sterk vekst I antall årsverk I pleie- og omsorgssektoren. Den samme rapporten viser også at flesteparten av nye årsverk har gått til yngre pleiebrukere. I august 2009 Da lanserte Arbeiderpartiet sin eldreplan på Lørenskog eldresenter. Og I den planen der står det 12 000 flere årsverk I pleie- og omsorgstjenestene innen 2015. Disse tallene ble altså lagt frem I en eldreplan. Da kan det være veldig forvirrende at disse årsverkene visste jeg å ikke komme eldre til gode, men omsorgstrengende som yngre enn 67 år. KrF mener det nødvendig å løfte frem eldreomsorgen spesielt. Hvis velgerne bidrar til et KrF med styrke og innflytelse I 2013, da skal de få et parti som kjemper for en eldreomsorg Det behovet til den enkelte skal ivaretas. KrF vil inn I regjering for å løfte de eldres behov. Og vi vil ha en egen minister, en egen eldreminister, som løfter de eldres behov. Vi husker valgkampen I 2011. Knut Arild Hareide, dere skrev under på en såkalt verdighetsgaranti. Den ikke verdt papiret den skrevet på? Ja, det jeg usikker på I dag. Jeg har sendt et brev til statsministeren I går. Det kan vel nesten bli sett på som en purring. I verste fall et inkassovarsel til statsministeren. Fordi vi inngikk en avtale, Venstre, KrF og regjeringspartiene, og der vi skulle sikre rettigheter for de eldre. Det vil da si at de skulle få rettigheter som går I forhold til å ha en normal hverdag, og at det sykehjemmet ikke skulle være en institusjon, men at det skulle være en god heim, der du får lov til å stå opp når du ønsker, at du får god mat, at du får medisinsk behandling. Og dette var den avtale som forpliktende mellom regjeringen og de to partiene, Venstre og KrF. Og så opplever vi da, I valgkampen I 2009, at Arbeiderpartiet tar kampsaken fra oss, og det bra. Du utsendte brev til pensjonisterne, statsminister Stoltenberg, og du lovte de rettigheter. Og så kom altså da forskriftene som skulle tydeliggjort dette, og da resultatet ingen nye rettigheter til de eldre. Altså stikk I strid med det som var avtalen som ble inngått mellom KrF, Venstre og regjeringspartiene. Og det klart at det som viktig for de eldre, det at de skal ikke stå med lua I hånda når kommunen kommer, men de skal stå med rettigheter I hånda. Og det gjør de ikke I dag. To år har gått. Verdighetsgarantien ikke innfridd. KrF går til valg på at eldre skal få den hjelpen de trenger, når de trenger det. Det det som verdig eldreomsorg. Se på skole. Ja, læringen har blitt bedre
efter at vi fikk kunnskapsløftet på plass. Men vi langt fra i mål. Alt for mange går ut av ungdomsskolen uten å beherske lesing og skriving, og uten selvtillit og mestringsopplevelse. Frafallet i den videregående skolen på 30%. Og regjeringen har valgt feil medisin. På veien til målet om heldagsskole har de brukt flere milliarder på flere timer, i stedet for på flere lærere og å styrke lærerne. Vi trenger en enda bedre skole, hvor eleverne lærer mye, og en skole med mindre sosiale forskjeller enn i dag. Derfor vil KrF sette pengene på lærerne og ikke på flere skoletimer. Når vi kan styre milliardene, så blir det flere milliarder på lærerne, ikke flere milliarder på flere timer. Når det gjelder skole, så synes jeg det mer oppløftende å høre kulturministeren snakke om skole enn utdanningsministeren. Å holde barn unna norske kirker før jul kan føre til religiøs analfabetisme. Det uttalte kulturminister Hadia Tajik. Det klokt, og det godt sagt. Å gjøre det vil jo også gjøre oss fattigere som menneske, men også som nasjon. For hvordan skal vi forstå det samfunnet vi lever i, dersom ikke vi kjenner våre kristne røtter og historie? Vi må lære å sette kursen etter stjernene, ikke etter lys fra skipene som passerer. I dag er situasjonen den at en lærerstudent kan gå gjennom hele studiet uten å få kunnskap om religion. Regjeringen har fjernet RLE, religionsfaget, som en obligatorisk del i lærerutdanningen. Og det har også gjort det slik at elever i dag kan risikere at bare en tredjedel av religionsundervisningen handler om kristendom. Derfor har KrF sett seg helt nødt til å fremme et forslag i Stortinget denne våren, der vi ber om følgende ting. Vi ber om at RLE blir et obligatorisk fag i lærerutdanningen. Vi ber om at kristendommen kommer inn igjen i navnet. Og vi sier at vi må sikre at minst 55% av undervisningen i RLE-faget blir via kristendommen. Kristelig Folkeparti er et parti for de som mener at vår tusenårige kristne tradisjon er viktig. For de mange som er opptatt av kristne verdier, som menneskeverd, forvalteransvar, kampen for de forfulgte, for fattige, for familiene. Det er disse vi vil ha med på laget. Som velgere, som medlemmer, og som tillitsvalgte. Jeg er stolt over å komme fra et land som gjennom tusen år har hatt et kristent verdigrunnlag. Jeg er stolt over å være med i et parti som bygger politikken på disse verdiene. Ja, jeg er veldig, veldig stolt over å lede et parti som heter nettopp Kristelig Folkeparti. I filmen Oljeberget, der ser vi
statsminister Jens Stoltenberg i avslutningen av valgkampen i 2005. Den gang var han statsministerkandidat. Og han fikk spørsmålet: «Hvorfor er det så viktig å fjerne den sittende Bondevik-regjeringen?» Og da svarte han, og jeg siterer han: «Aldri har en regjering hatt større inntekter enn Bondevik-regjeringen. Og aldri har en regjering brukt mer penger enn Bondevik-regjeringen. Men forskjellen har likevel økt, og antall fattige økt. Det er god nok grunn til å skifte regjering», sa Jens Stoltenberg. Ja, spørsmålet er om han mener det samme i dag, og at han også mener at vi trenger et regjeringsskifte i september 2013. For det har gått 8 år. Jens Stoltenberg har ledet en flertallsregjering. Jeg sa de har hatt et økonomisk handlingsrom som Kjell Magne Bondeviks regjering bare kunne drømme om. Likevel er det flere fattige barn i dag enn da de rødgrønne tiltrådte. Mens sysselsettingen generelt har gått opp, så har sysselsettingen blant folk med nedsatt funksjonsevne gått ned. Yrkesdeltagelsen blant unge med nedsatt arbeidsevne falt bare det siste året fra 44% til under 40%. Det går i gal retning. Tusener står fremdeles i kø for å få en rusbehandlingsplass. Og regjeringens svar er å legge ned ideelle rusbehandlingsplasser. Vi kan gi mange karakteristikker av Stoltenbergs utsagn i 2005. Jeg vil si, de rødgrønne har bare gjort halve jobben til Robin Hood. De har tatt fra de rike, men de har glemt å gi til de fattige. Kommer vi i regjering, vil vi intensivere arbeidet for å bekjempe fattigdom. Det opplever jeg også at de andre ikke-sosialistiske partiene har et positivt engasjement for å få til. Og så, kjære landsmøte, så har jeg lyst til å si det. Det er ikke noen lett jobb å avskaffe fattigdommen. Men vi er nødt til å gjøre mer enn det den sittende regjeringen gjør. I hvert budsjett vi har kunnet påvirke, så har KrF prioritert verdens fattige. Sånn har det vært, og sånn skal det være om KrF får en flytelse. For vi kan ikke leve med fattigdom og slaveri. At en jente blir legt ut som slave for 70 kroner i året. At barn jobbe fra de 5 år gamle. At arbeidsdagen for barn kan være 16 timer lang. Å bekjempe fattigdom handler ikke bare om bistand. Handel er viktig, og investeringer er viktig. Men vel så viktig som hvor vi investerer, er hvor vi lar være å investere. De rødgrønne bruker oljepengene i Londons sine handlegate, mens de stemmer ned KrFs forslag om et investeringsfond for Afrika. Vi må lære å sette kursene til stjernene, ikke etter lys fra skipene som passerer. De fleste av oss vil si at 800 000 er mange penger. Så mye penger er det faktisk hver av oss har som andel i oljefondet eller pensjonsfondet, vår felles formue. Det gir enorme muligheter, men det forplikter også. I dag forsterker oljefondet forskjellene i verden
genom det genom att de över investerar I rike land. Då må vi också göra med något med måten oljefonden investerar på. De må se på möjligheterna som finns I fattigare land. Ja, av de landene som idag har störst ekonomisk växt finns 7 av 10 land I Afrika. Därför vill jag säga si till Sigbjørn Jonsson uppdag Afrika. Bruk en del av oljeformuen nettopp på investeringar och växt I Afrika. Det kan verkligen bety en forskjell. Oljefondet vårt, det vokser I omfang, og de etiske utfordringene I samme måte. KrF har flere ganger foreslått økte ressurser til oljefondets etikkarbeid. I dag sitter det 8 personer I etikkrådet, 8 ansatte der, og de passer på over 8000 selskap. Det vil jeg si det litt I overkant krevende. Her en jobb for en ny regjering. Det må være sammenheng mellom hva vi sier og hva vi gjør. Og mitt budskap tydelig. Hvis du vil ha en ny regjering og en god utviklingspolitikk, da det bare ett valg. Da må du stemme KrF. Det mange som vil ha regjeringsskifte. Men det mange som også vil ha regjeringsskifte, men som usikre på landbrukspolitikken. Ja, de også usikre på hva eventuell miljøpolitikk en ny regjering vil føre. Og de kan også være usikre på hva arbeidslivspolitikk en ny regjering vil føre. I morgen kl. 10 går startskuddet for en av de store prøvene for regjeringen denne våren. Landbruksorganisasjonene legger frem sine krav til jordbruksoppgjøret. På grunn av fjorårets dårlige tilbud og påfølgende brudd I forhandlingene, venter KrF et betydelig bedre oppgjør I år. For litt over ett år siden så vedtok Stortinget at matproduksjonen I Norge skal økes I takt med befolkningsutviklingen. Det betyr en økning I matproduksjonen på omtrent 1% hvert år. Det et ambisiøst og godt mål. Og det krever en landbrukspolitikk som bygger opp under den aktive bonden. Det avgjørende at inntektsgapet mellom bønder og andre grupper blir redusert. At jordbruket gir en inntekt å leve av, helt avgjørende for rekrutteringen og for å nå de ambisiøse målene innenfor landbruksmeldingen. KrFs holdning klar. Landbruket trenger inntektsutjevning. Norge trenger økt matproduksjon. Og de neste generasjonene trenger et sterkere jordvern. Det disse forventningene vi har til jordbruksoppgjøret. Det denne politikken vi går til valg på. Og disse kravene har vi med oss inn I forhandlingene til en ny regjering etter valget 2013. Så forstår jeg når noen sier at Fremskrittspartiet og Venstre går for langt I arbeidslivspolitikken. Men hva sier de rødgrønne? Ja, de sier ingen endring. KrF, vi vil ha en fornyelse I tråd med de endringene vi ser I arbeidslivet I dag. Regelverket må være I tråd med den tiden vi lever I. Men min største utfordring mot de rødgrønnes politikk,
at de har hatt alt for liten fokus på de som står utenfor arbeidslivet. Enten det unge, godt voksne, mennesker med flerkulturell bakgrunn eller funksjonshemmet. Regjeringen har hatt et hovedfokus på å sikre gode rettigheter for de med fast jobb, mens veien inn i arbeidslivet veldig tung for mange. Ja, totalt står det 600 000 nordmenn i arbeidsfør alder utenfor arbeidslivet. Samfunnet har ikke råd til å la være å bruke den store kompetansen til alle de som står utenfor arbeidslivet. Regjeringen sa de skulle skape et inkluderende arbeidsliv, men aldri før har flere gått på trygd. Det må vi gjøre noe med. Kjære landsmøte, så vil jeg også si, jeg har også en melding til Roar Flåten og LO, som starter sin kongress om noen få dager. KrF vil være en alliert for fagbevegelsen i kampen for arbeidstakerne sine rettigheter. Men vi skal også hjelpe flere inn i arbeidslivet. Arbeiderpartiet sitt landsmøte rullet ut en rød løper for oljeindustrien i våre mest sårbare områder. Den siste oljespagaten som regjeringen har vist den siste tida. På den ene siden finner vi oljeola, som vil gi fullt frislepp, båret helt fram mot Nordpol og boring i Lofoten. Og på den andre siden så finner vi SV. Mange steder så opplever fiskere at oljevirksomhet truer næringsgrunnlaget. Oljeboring i sårbare områder utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja særlig krevende. Havområdet utenfor her gyteområdet for verdens siste store bestand av torsk. Ikke bare det. Dette området vil jeg si fødestua for 4% av all verdens fisk. Og kjære venner, når vi vet at klimautfordringene tilsier at vi nødt til å redusere klimautslippene, hvorfor skal vi da gå i gang og bore i de mest sårbare områdene? Derfor sier KrF at vi vil prioritere fisk, turisme, natur og klima framfor olje i Lofoten. Det mye som tyder på at høstens valg blir et regjeringsvalg. Et valg mellom dagens rød-grønne regjering og et ikke-sosialistisk alternativ. Vi gjorde noen kloke strategiske valg i september 2012. Da var landsstyret samlet og gjorde sine vedtak etter en grundig prosess i hele partiorganisasjonen. Vi sa den rød-grønne regjeringen har hatt sin tid. Vi trenger en ny politisk kurs. Skal vi lykkes med det, må vi vinne valget. Og kjære venner, det må være vår hovedfokus nå. Vi må gjøre det vi kan for å vinne valget 9. september 2013. Og kjære landsmøte, vi har alle muligheter. I gårsdagens Vårt Land
kunne vi lese at meningsmålingene villeder oss. Det står ikke mellom blå-blå og rød-grønn regjering til høsten. Den kloke kommentatoren Erling Rimhaug skrev videre. Jens Stoltenberg og Arbeiderpartiet skremmer med hva en regjering av Høyre og Fremskrittspartiet kan stelle i stand. Jeg vil påstå at det mer sannsynlig at Venstre og eller Kristelig Folkeparti kommer til å sitte på vippen i det neste Stortinget. Ja, KrF er livsfarlig for Arbeiderpartiet sin strategi. For hvordan går det an å skremme med en regjering der KrF har en tyngde og en sterk posisjon? For KrF vil sikre landet en regjering med tydelig sentrumsprofil, med sosial profil, med fokus på internasjonal rettferdighet, med en offensiv miljøpolitikk, med en politikk som vil trygge velferden. Og det er det som er mest sannsynlig. Hva er så mitt budskap om KrFs strategi? Vi har valgt en tydeligere strategi i 2013 enn i 2009. KrF vil bidra til at et ikke-sosialistisk flertall skal gi landet en ikke-sosialistisk regjering. KrF er ikke tilfreds med å sitte på tribuneplass i 4 nye år. Vi vil bidra til å gi dagens regjering avløsning. Vi vil snakke med alle opposisjonspartiene. Vi vil gå inn i åpne samtaler med de andre opposisjonspartiene for å avklare grunnlaget for en ny regjering. Det som avgjør er politikken. Konklusjonen vil derfor avhenge av styrkeforholdet mellom partiene, og fremfor alt politisk plattform og KrFs gjennomslag i den konkrete politikken. Men det vil jeg si, våre politiske ambisjoner, de er høye. KrF vil utgjøre en reell forskjell. Vi vil aldri nøye oss med innflytelse i form av noen synlige knapper eller glansbilder. Vi vil inn i regjering for å trekke politikken mot sentrum. Vi mener derfor, og derfor er vår løsning, en trepartiregjering mellom KrF, Høyre og Venstre. Fordi vi tror det vil være den beste og mest levedyktige alternativet. Med respekt for de store politiske forskjellene som finnes, så anser jeg en firepartiregjering som lite sannsynlig. Akkurat slik landsstyret sa det i september i fjor. Et hovedmål for KrF med denne strategien vil være å medvirke til at mer av politikken komme inn mot sentrum enn det som er tilfelle med den rød-grønne regjeringen som har slagside mot venstre sida. Norge trenger en regjering som har visjoner for fremtiden. Utover det, og bare ville ta Norge videre. KrF har store visjoner for det norske samfunnet. Vi er fulle av iver etter å gå løs på de omstillingene som vi vet må til for å bevare og fornye Norges posisjon. Vi vil ta nye grep
for å bekjempe fattigdommen hjemme og ute. Vi vil ta klimautfordringen på alvor, og vi vil starte omleggingen mot et lavutslippssamfunn. Dette landet trenger en regjering som verdsetter verdier som ikke kan telles. Ja, pass dere for sånne som jeg. Som dere vet, da jeg var hjemme på bedehuset, og de hørte jeg gikk på handelshøyskolen og skulle bli siviløkonom, så sa de, ja, ja, vi skal be for deg. KrF ser verdier som ikke kan telles i kroner og øre. Vi ser verdien av frivilligheten. Vi vil gjenreise familiepolitikken, sette barna og familiene i fokus. Vi ønsker å se de barna som lider, de 90 000 barn som lider av de voksnes alkoholbruk. Vi ønsker ikke bare å fokusere på effektivitet og økonomiske verdier. Vi vil ta vare på den kristne kulturarven og bringe den videre til nye generasjoner. Og vi vil stoppe reisa mot sorteringssamfunnet. Vi må lære å sette kursen etter stjernene, ikke etter lys fra skipene som passerer. Dette landet trenger et tydelig sentrumsparti i regjering som representerer det naturlige balansepunktet. Ja, den gode og gylne middelvei. Som i spørsmålet om formuesskatten. Der sier de rødgrønne ingen endring. De blå-blå sier fjerne alt sammen. KrF sier som NHO, som Fiskarlaget, som Bondelaget, ja, som Trond Giske egentlig mener, at vi fjerner formuesbeskatningen på arbeid, men ikke på rikdom. Som i helsepolitikken, der vi mer enn de rødgrønne er villige til å bruke private og ikke minst ideelle aktører for å få ned køen, men uten at vi bygger opp et kommersielt helsevesen ved siden av de offentlige helsetjenestene. Kjære landsmøte, jeg møter mange som ønsker noe annet enn rødgrønt flertall, men som også frykter et blå-blå alternativ. Derfor er de i tvil, og jeg forstår de godt. Det er nettopp derfor de bør stemme KrF. Jeg stemmer på KrF. Jeg stemmer på et kristendemokratisk sentrumspolitikk. Et sterkt KrF vil gi landet en regjering som setter menneskeverdet i sentrum. Kjære KrF-ere, jeg gleder meg til valgkampen.
Ja. Vi kan jo tolke dette litt forskjellig. Men da jeg så Hans Olav Syversen ordne slipsknuten og pynta, så tenkte jeg, han er klar for å bli landets finansminister. KrF, vi skal kjempe for menneskeverdet. Vi skal kjempe for internasjonal rettferdighet. Vi vil kjempe for en radikal miljø- og klimapolitikk. Vi vil kjempe for at makten skal tilbake til familiene. Norge trenger en ny kurs. Norge trenger en ny regjering. Norge trenger et sterkt KrF. Tusen takk.